femte og siste etappe i Glavator fra Gjøvik, 173 kilometer til Norges sykkelhovedstad Hønefoss. Så hva tenker vi om denne etappen, Vegard Breen? Ja, det er en litt sånn etappe, litt vanskelig å si så mye om før vi ser sammenlagtlista etter fjerde etappen og hvordan ting har utspilt seg der. Det kan være et brudd som går tidlig og som kan gå inn, eller så vil nok sikkert de som står høyest i sammendraget vil nok angripe på de avsluttende rundene inn i Hønefoss, så der vil det bli kjør i hovedfeltet uansett, og så blir det da spørsmålet om de henter bruddet før vi kommer til mål eller ikke. Tre avsluttende runder med en bakke på hver runde, og det blir hardere og hardere for hver runde. Vesternbakken først, så er det Harhaugveien, og siste runden så er det også opp knestang. Hvilke vurderinger gjør du av bakkene der? Det er jo tre bakker som blir hardere og hardere. Knestang er da desidert den hardeste. Men også på denne etappen så er det stykker fra toppen og inn til mål. Så det vil være avgjørende at de som kommer først over toppen også har krefter til å kjøre hele veien inn hvis det skal gjøre noe forskjell i forhold til de kjører fra i bakken. Det store spørsmålet her, er det her Vegard Breens etappe? Ja, altså har jeg tenkt å ligge bakerst bordfelt første fire etappene og slappe av og krysse den målstreken her først. Så det er min etappe. Ja, så tips til etappevinner blir Vegard Breen, eller? Ja, jeg vil tro det.